Hvorfor er han så god til å kjøre bil? Ja, det har jeg lurt på mange ganger selv. Man er ekstremt god til å kjøre bil. Han er litt sånn... han tenker ikke på så mye konsekvenser. Det er litt fryktløst, da. Og det er jo litt sånn... disse bilene vi blant annet kjører, er jo fryktelig dyre. Han tenker jo ikke på det om den bilen koster 5 kroner, eller om den koster 10 millioner, for å kalle det. Han driter i det. Nei, det er bare en ting, ikke sant? Og så er det samme hva han setter henne, så er han god til å kjøre. Vi har krasjet en del ganger også. Jo, da, men da begynner du å kjøre på grensa, det må man gjøre. Krasje er for at du kjører så fort du bare kan. Husker du vi krasjet i Australia? Da var vi redde da. Ja, da var det var skikkelig krasj. Bjørnsen venstre pluss 150. Det var vondt. Gikk det bra? Ja, gikk bra. Da målte den 19 G i bilen, men vi traff. Og da gikk vi sidelengs av inn i en furu. Og den fura traff meg akkurat i døra. Så det vil si at det er 30 centimeter fra huet og kropp, så stopper det i en furu, altså. Men det var ekstremt, altså.